President, når man leser hva Sosialistisk Venstreparti skriver i merknaden om aldersgrenser, ja, da skjønner man at de merknadene er forfattet av en sosialist. Der ser man på arbeidsmarkedet som en statisk størrelse som aldri er i utvikling. At enkelte grupper presser hverandre ut av arbeidsmarkedet. Jeg er spent på om representanten Bergstø ser hvor ubehagelig det argumentet kan bli hvis man tar det videre. De eldre tar jobbene våre. Jeg skal ikke utbrodere. Tegningen er tegnet. I denne forbindelse så vil jeg nøye meg med å spørre om følgende. Hvis en person er kompetent og gjør en god jobb, synes representanten Bergstø det er verdig å bli oppsagt fordi at man har nådd en alder? Bergstø? President, SV mener at det er viktig at folk har vern i et arbeidsliv. Vi mener også at det er viktig at vi har spilleregler som gjør at vi får verdige avganger fra arbeidslivet. At vi kan gå ut av arbeidslivet både med helse i behold og på verdig vis. Derfor er det veldig positivt at man kan stå lenger i jobb i dag, hvis det er sånn at arbeidstaker og arbeidsgiver er enige om det. Og det er det også mange gode eksempler på. Vi mener at det å få folk til å stå lenger i jobb, det arbeidet begynner helt andre plasser enn å begynne å lempe opp på de aldersgrensene som er i arbeidslivet. Og så undrer jeg meg over om representanten egentlig har lest SV sine merknader, for der refererer vi ikke til at noen presser andre ut. Tvert imot så står vi fast på at det er sånn at arbeidsgivere kan kvie seg for å ansette godt voksne folk hvis den endringen blir vedtatt. Hegelund? President, vi har vel sett nok av eksempler i media på at under dagens regelverk har vært nok av uverdige avganger. Akkurat slik representanten Bergstø er bekymret for. Problemet er at hun ikke ønsker å gjøre noe med det. Men hun vil heller ikke gjøre noe med den ufrivillige deltiden. Hun vil ikke gjennomføre tiltak som kan redusere ufrivillig deltid. Vi vet at der folk får bestemme mer over sin egen arbeidstid, mer over sin egen turnus, så skjer det ofte at flere får økt stillingsbrøk. Ja, noen steder så er den ufrivillige deltiden fjernet. Skift-turnusutvalget, de sa at tiltak som ikke gikk direkte på den såkalte helgeproblematikken bare i begrenset grad kunne løse deltidsproblemet. Hvilke tiltak vil Bergstø iverksette som tar tak i dette? Vil hun få sykepleiere til å jobbe hyppigere helgevakter, slik tidligere helseminister Støre tok til ordet for? Bergstø? President, den rødgrønne regjeringen og SV har tatt kampen mot ufrivillig deltid på det største alvor. Derfor har vi hatt egne strategier i helseforetakene blant annet for det. Og vi er helt tydelige på at faste og fulle stillinger, det skal være det rådene i arbeidslivet, og det er der vi også vil styrke folks rettigheter. Men president, her tegnes det opp et bilde som sier at hvis du ønsker å jobbe full stilling, ja, da må du jobbe på måter som kan gå på helsa løs. Og det er jo den virkelighetsbeskrivelsen vi ikke er med på, ved å si at sentrale fagforeninger ikke skal få godkjenne turnusordninger ved å si at du skal stå alene lokalt og forhandle med sjefen din om hvordan arbeidstida de skal være for at du skal være verdig en full stilling. Det er den virkelighetsbeskrivelsen og de løsningene som vi aldri kan gå med på, fordi vi ser at arbeidsfolk trenger et sterkt vern. Maktforholdene i samfunnet og i arbeidslivet er slettes ikke jevnbyrdig.